første tatueringen jeg var 16 år. Samme tatuering som broren min hadde, etternavnet mitt på armen. Synes at broren min var kul liksom, så ville jeg ha samme som han. Og så tok jeg den, og så tok det egentlig en stund før jeg tatuerte meg igjen. Litt sånn småtteri. Og så var det ikke før jeg var 20 cirka at jeg begynte å tatuere meg ganske mye. Enten så skal jeg ikke ha en eneste tatuering, eller så skal jeg ha hele kroppen dekket. Yeah, like yeah, tuna. All day tuna. Det helt topp å kunne drille det fundamentene og bare bli skarpere på det som jeg allerede kan. Da. Og så er det en fin mulighet å møte nye mennesker og hjelpe andre å finne veien inn i kampsport. Liksom. Det er alltid noen som... Det er gøy å se når noen begynner å få det til. Og man trenger ikke å være verdens rikeste mann for å gjøre en forskjell. Strekker ut en hånd og hjelper deg med et eller annet, så har det enormt mye å si. Og det også, den følelsen man får når noen gjør det for deg, den har ekstremt positive ringvirkninger. Liksom, det er bare så mye jeg får gjort, da. Men kanskje hvis man inspirerer noen andre til å være med og hjelpe litt, det hadde vært litt dårlig. Ja, trenger 100 frivillige da, ja. Til et eller annet prosjekt, ja. Pusse opp noe, altså hva som helst, ja. Så kan vi stille opp. Ganske kjapt. Ja, kjempebra. Mm. Prøv å få utdanningshjelpen litt mer exposure, liksom, da. Ja. Kanskje noen velger dere, liksom, fremfor noen andre. Mange andre. Mm.